vår viktigste forbindelse med uteveiene, det er ferjeleiet Vanvikan-Trondheim. Og da vil jeg ha sagt det, at det må være å sette oss langt bak i tida og flytte ferjeleiet nå utover til Flakk-Rørvik. Det vil si at det blir vel en tredjedel kostbarere også å komme til Trondheim, og nesten dobbelt så lang reisetid. Ja, det som ligger meg på hjertet, først og fremst, det er den der ferjehavna som de tenker å ta ifra oss. Det synes jeg er forferdelig. Først nå har vi nå 5 anløp før med båter. De er nå bort. Og når vi skal til byen en tur, så må vi helt ut til Vanvikan. Det koster penger. Så må vi over sjøen. Det koster penger. Og nå tenker de å flytte denne ferjehavna ut i Rørvika, ut i Stadsbygda, altså. Så må vi enda lenger når vi skal til byen. Og så over sjøen og til Byneset. Og når vi kommer til Byneset, så er vi fremdeles ikke kommet til byen. Da skal vi derifra med buss. Og sånn holder de på å skalte og valte med skattepengene våre. Og tulle. Og så er det en ting til. Vi bor midt i sentrum. Og her er støvrøyk og elendighet. Enn om de har til litt asfalt til oss. Så vidt ble nedstøvet og lå og var kjørt bestandig. Ja, jeg vil si at her i Leksvika så er det fryktelig dårlig med belysning på veiene og sånt. Og likens når det gjelder barnehaven, så er det bare de som bor i sentrum som får benytte seg av den. Vi som bor i utkanten, vi får ikke noe mye anledning til å ha ungene våre for det blir for langt og være og sånt med dem, og likens når vi skal hente dem. Så synes jeg det har vært fryktelig realt å ha hatt en sånn arbeidsplass at vi som er husmødre kunne ha fått arbeid 2-3 dager for vekka. Det synes jeg er fryktelig realt. Som gammel lærer her i bygda, så er jeg interessert i det der diskusjonen om den karakterfrie skolen. Og det mener jeg er et feilsteg. Den karakterskolen som vi har hatt, det mener jeg er den beste. Og jeg vil absolutt råd til at vi fortsetter med karakterene. For det skal vi ta dem bort, så blir det mindre interesse blant elevene for å gjøre sitt aller beste. Jeg også er en ivrig TV-titter, men jeg synes at vi får se for lite til Sonja og Harald. Vi skulle ha fått sett kjoler og hatter. Og vi er glad i Sonja, og sånn da, og vi ville hatt hun med litt mer. For vi får et blenk over da, når jeg setter og er fin, så vi gjerne ville ha sett henne litt mer. Det snakkes så mye om energibehovet vårt her i landet. Jeg mener det at forskerne kunne ha spekulert litt mer på ressursene vi har i havet. Jeg tenker da på sjøbølgene for eksempel. Jeg er for min del veldig skeptisk overfor å bygge ut atomkraftverk i hvert fall. Vi har jo kanskje uutnyttet fossekraft også enda. Og så den lange kyststrekningen vår da, med ganske mye bølger jevnt over. Så det skulle jo være mye mer forsket, vil jeg tro. Her på Leksvik så har vi dårlig med sport, og jeg synes vi skulle tatt en skøytebane rundt fotballbanen om vinteren. For ja, det er dårlig med sport, det er eneste langrenn da, som går. Det er det jeg er med på. Vi har da en konkret sak som vi har arbeidet med nå den siste tida. Det er et badeområde som ligger like utenfor sentrum her. Og nå så står vi faktisk i den situasjonen at vi skal få det området ødelagt av den nye riksveien som kommer gjennom bygda her. Og jeg vil da gjøre dem oppmerksom på dem som styrer bygda, for å si på det viset, gjør dem oppmerksom på det at det der området som vi har ute her, det er helt unikt her i bygda. Og jeg vil be dem tenke seg om både 2 og 3 ganger før at de går til det skrittet og ødelegger det der flotte området for framtida. Vi hadde et lite bakeri her i Leksvik
Han bakte ganske gode brød. Det har jeg fått uttalelser fra flere om. Men varehuset her spilte det lille pusset at de begynte å ta brød fra Trondheim, som medvirket til at han måtte legge ned sitt bakeri og flytte til Trondheim selv. Det bakeriet han hadde, det kunne ha gått med fin letthet skapet bygda en arbeidstaker til som har skattet til dem. Og jeg synes de skulle prøve å ta vare på slike samfunnsnyttige oppgaver. Ja, når det gjelder da for eksempel å bli helbredet av to andre enn de offisielle leger, så vil jeg jo si det at jeg alltid har trodd det at legevitenskapen og med den forskning den har, vil være den som best kan ivareta våre menneskers interesse når det gjelder vår helse. Altså. Så det kan godt hende at naturleger og sånt da har sin berettigelse i samfunnet, de også. Men jeg har litt vanskelig for å tro det at de kan greie noe bedre enn de legene som vi offisielt får utdannet ved våre institusjoner.